Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Og i dag så skal vi skal se litt på faktisk han Daniel. Vi skal se litt på han Daniel når han ble kastet i løvehulen. Men først så skal vi lese fra Johannes evangeliet i kapittel 14, der Jesus sier noe viktig. Hvis dere elsker meg, så hold mine bud. Og jeg vil be min far, og han skal gi dere en annen talsmann. For at han skal bli hos dere til evig tid, sannhetens ånd, som verden ikke kan få, siden den hverken ser ham eller kjenner ham. Men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Her snakker Jesus om sannhetens ånd, og det er den hellige ånd. Og det får alle som er kristne ta imot Jesus, blir fylt av, av Guds hellige ånd. Og nå skal vi se på en annen kar som var fylt av den hellige ånd. Jeg skal lese her. Her skal vi se. Jeg skal lese i Daniel kapittel 4. Skal vi se hva en kong Nebukadnesar sier om Daniel. Men til sist kom Daniel fram for meg. Hans navn er Belsasar, etter navnet på min Gud. I ham er den hellige Guds ånd. Og jeg fortalte drømmen for ham. Belsasar, du overhodet for spåmennene. Siden jeg vet at den hellige Guds ånd er i deg, og at ingen hemmelighet er for vanskelig for deg, skal du forklare for meg de synene som jeg har sett i drømmen min, og tydningen av dem. Så ser det at Daniel har meg fylt med Guds hellige ånd, altså sannhetens ånd. Nå skal vi lese om den sammensvergelsen som ble gjort mot Daniel. Vi ser litt på det. Men da skal vi lese i profeten Daniel i kapittel 6. Mederen Dareos tok imot kongeriket. Han var 62 år gammel. Dareos fant det rett å sette 120 satrapper over kongeriket. De skulle holde til over hele kongeriket. Over disse satte han tre riksråder, den ene av dem var Daniel. Dette ble gjort slik at satrappene skulle avlegge regnskap for dem, så kongen ikke skulle lide noe tap. Daniel utmerket seg blant riksrådene og satrappene, fordi det var en enestående ånd i ham. Kongen planla å sette ham over hele kongeriket. Derfor forsøkte riksrådene og satrappene å finne noe de kunne anklage Daniel for. Noe som angikk kongeriket, men de kunne ikke finne noe å anklage ham for, eller noen urett. For han var trofast. Det ble ikke funnet noen forsømmelse eller noen urett ved ham. Da sa disse mennene, vi kommer ikke til å finne noe å anklage Daniel for, hvis ikke vi finner noe mot ham som gjelder hans Guds lov. Riksrådene og satrappene samlet seg derfor hos kongen og sa dette til ham. Kong Dareos, må du leve evig. Alle riksrådene i kongeriket, stattholderne og satrapperne, rådgiverne og landshøvdingene har rådslått sammen. Kongen bør fastsette en befaling og la en forordning tre i kraft. Vær den som de nærmeste 30 dagene bærer fram en bønn til noen annen gud eller noe annet menneske, foruten deg, konge, skal kastes i løvehulen. Nå, konge, må du fastsette forordningen og undertegnes skrive, så det ikke kan forandres igjen etter medernes og persernes lov som ikke kan gjøres ugyldig. Etter dette undertegnet kong Dareos den skrevne forordningen.
Da Daniel fikk vite at dette skrivet var blitt undertegnet, gikk han til huset sitt. I salen ovenpå, med vinduene åpne mot Jerusalem, bøyde han seg ned på sine knær 3 ganger om dagen og ba og lovpriste framfor sin Gud. Slik han hadde gjort også før dette. Så samlet disse mennene seg og kom og fant Daniel mens han påkalte og ba om nåde framfor sin Gud. Så gikk de framfor kongen og fortalte om kongens forordning. Har du ikke undertegnet en forordning om at hvert menneske som de nærmeste 30 dagene bærer fram en bønn til noen annen gud eller noe annet menneske foruten deg, konge, skal kastes i løvehulen? Kongen svarte og sa, dette står fast etter medernes og persernes lov som ikke kan gjøres ugyldig. Da svarte de og sa framfor kongen, Daniel, som er en av de bortførte fra Juda, tar ikke hensyn til deg, konge, eller til den forordningen du har undertegnet, men 3 ganger om dagen bærer han fram sin bønn. Da kongen hørte disse ordene, ble han dypt bedrøvet over seg selv, og i sitt hjerte tenkte han på Daniel, hvordan han kunne utfri ham. Helt til solen gikk ned, strevde han for å få utfridd ham. Da samlet disse mennene seg framfor kongen, og de sa til kongen, du må vite, konge, at medernes og persernes lov er slik at ikke noen forordning eller befaling som kongen har fastsatt kan forandres. Dermed ga kongen befaling, og de kom med Daniel og kastet ham i løvehulen. Men kongen tok til ordet og sa til Daniel, din Gud, han som du stadig tjener, må han utfri deg. Så ble det hentet en stein og lagt over åpningen til hulen. Kongen forseglet den med sin egen signetring og med signetringene til stormennene sine, så det som var bestemt for Daniel ikke kunne forandres. Så gikk kongen til slottet sitt og fastet hele natten. Ingen kvinner ble ført inn til ham. Han mistet også søvnen. Tidlig om morgenen ved daggry sto kongen opp og gikk straks til løvehulen. Da han nærmet seg hulen, ropte han til Daniel med smerte i stemmen. Kongen talte og sa til Daniel, Daniel, du den levende Gud tjener, har din Gud, han som du stadig tjener, kunnet frelse deg fra løvene? Da sa Daniel til kongen, kongen lever evig. Min Gud sendte sin engel og lukket løvenes gap, så de har ikke skadet meg. Fordi jeg ble funnet uskyldig for ham. Heller ikke mot deg har jeg gjort noe galt, konge. Da gledet kongen seg meget over ham. Og han befalte at de skulle ta Daniel opp fra hulen. Så ble Daniel tatt opp fra hulen, og det ble ikke funnet noen skade på ham, fordi han hadde trodd på sin Gud. Så her ser vi at Daniel, han nekta å tilbe noen annen Gud enn den Gud han hadde, som han visste var den virkelig ekte, sanne Gud. Og derfor så endte det også godt med han Daniel. Og slike utfordringer, det vil møte oss også. For vi vet at det skal komme en ny verdensleder. Det står skrevet i skriften i Johannes åpenbaring kapittel 13 at det skal komme en ny verdensleder. Det er han som blir kalt Antikrist. Og han vil befale tilbedelse. Og vi kan lese om det i kapittel 13, Johannes åpenbaring kapittel 13.
Så nå sto jeg på sanden ved havet, og jeg så et dyr stige opp fra havet. Det hadde 7 hoder og 10 horn, og på hornene hadde det 10 kroner, og på hodene hadde det et bespottelig navn. Dyret jeg så var som en leopard, føttene hans var som føttene til en bjørn, og munnen som munnen på en løve. Dragen ga ham sin kraft, sin trone og stor makt. Og jeg så et av hodene hans som om det var blitt dødelig såret, og hans dødelige sår ble lekt. Og hele verden undret seg og fulgte dette dyret. Så tilba de dragen og ga makt til dyret. Og de tilba dyret og sa, hvem er som dyret? Hvem er i stand til å føre krig mot ham? Og han ble gitt en munn som talte store ord og bespottelser. Og han ble gitt makt til å holde på med det i 42 måneder. Så åpnet han sin munn til bespottelse mot Gud for å spotte hans navn, hans bolig og den som bor i himmelen. Det blir gitt ham å føre krig mot de hellige og overvinne dem. Og det blir gitt ham makt over hver stamme, tungemål og folkeslag. Og alle som bor på jorden skal tilbe ham, de som ikke har navnene skrevet i livets bok hos lammet som ble slaktet fra verdens grunnleggelse. Hvis noen har øre, han hører. Den som fører i fangenskap, han skal komme i fangenskap. Den som dreper med sverdet, han skal selv drepes med sverdet. Her er de helliges tålmodighet og tro. Så når den nye verdenslederen kommer, etter en del uro her på jorda, så vil han komme og skape fred. Og det er han som blir kalt for antikrist i skriften. Og han vil komme etter hvert. Og da vil han vil kreve tilbedelse. Han vil kreve tilbedelse for alle mennesker. Og da er det viktig at vi gjør sånn som Daniel, som vi leste, at vi ikke tilber andre guder. Samme hvor mye makt de har, eller hvor stor teknologi de har, eller hva de måtte ha. Men da er det viktig at vi setter vår lit til Gud, og at vi husker på de løftene som Gud har gitt oss. Og en av de løftene står i salme 34, vers 8. Herrens engel slår leir rundt omkring den som frykter ham, og han frir dem ut. Så Gud kan sende engler til oss som tror på ham, for å beskytte oss fra faren. Så det var det jeg ville si i dag. Så vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.